Noen lurer kanskje på hvorfor vi fremdeles bruker Det gamle testamentet hvis vi har Det nye testamentet og Jesus. Men da kan vi se på hva Jesus selv gjorde. Han henviste jo veldig ofte til Det gamle testamentet, til profetene, og sa at nå skal det profetene fortalte om gå i oppfyllelse. Eller han henviste til de ti bud og sa at han er kommet for å oppfylle budene. Så når vi ser på hva Jesus gjorde og sa, så ser vi at Det gamle testamentet fremdeles er viktig, og vi tror at det er også Guds ord som er inspirert av Den hellige ånd. Men så vet vi samtidig at det nettopp er i Jesus at alt som står i Det gamle testamentet får sin fullbyrdelse. Det vil si at det er først når vi møter Jesus at vi egentlig kan forstå det som står i Det gamle testamentet.